mektig herre. Alltid sjekket han hver minste bagatell. Ja, han var som en mann i maskinen. Ingen visste når skiten han slo til. Siste anløpsplassen vår var Sankta Marta. Det var kjelesjau og slit en lange dag. Endelig var vi ferdige, satte mann lokket på. Klokka åtte var vi klare til å gå. Det var da at skiten ble meldt savnet. Og vi lette i hver krinke og hver kråk. Kanskje var han gått i land, han var ingen av oss mann. Men han visste jo når båten skulle gå. Sving ditt beger og bli med, og jeg drar deg så av sted. Slik at teksten er i visa, den blir sann. Skipen var i alle fall grusom, ja han var en jævla mann. To-tre drammer til er visa kanskje sann. Og leting ga ingen resultater. Og til slutt var vi nødt til å seile ut. Alle sammen var lett at vi var kvitt en fæle mann. Ingen visste hvilken skjebne møtte han. Donkeymannen står på tyrdørken og kikker opp i vannglasset som er sånn cirka halvt. Da han møter et blikk han kjenner ifra før. Skipen døde mellom vann og damp og rør. Sving ditt beger og bli med, og jeg drar deg så av sted. Slik at teksten er i visa, den blir sann. Skipen var i alle fall grusom, ja han var en jævla mann. To-tre drammer til er visa kanskje sann.